Han er borte nå. Kom! Kom! Åh, det var nære på! Ja. Han holdt på å ta oss. Men den her, det landet her, det virker litt rart. Men det driter vi. Nå har vi litt gøy her. Y'all ready for this? Jeg tror vi går bort dit. Ho, ho. Hvem er det nissene oppdager på låven? Er det troll i eske? Kanskje det bare er en husnisse? Følg med i neste episode av Nisser over skau og Vegårshei.